Jeg heter Christian, og jeg født i USA, oppvokst i Norge, flyttet tilbake til USA, tok utdannelse innenfor dataingeniør, så jeg er sivilingeniør, og klassisk gitarist, den vanlige kombinasjonen da. Så her fra 1998, jeg har akkurat begynt å jobbe hos Microsoft som utvikler innenfor IT, jeg har blått hår og lever livet. I en alder av 42 så startet jeg et nytt kapittel, rett og slett på mange plan. Og for de av dere som har lest Hitchhiker's Guide to the Galaxy, så vet dere jo at maskinen Deepthought brukte 7,5 millioner år på å regne ut at svaret til The Ultimate Question of Life, the Universe and Everything 42. Så det et sånt viktig tall da. Og mange sier jo det, ja, hva det spørsmålet? Jo, det meningen med livet. Men hvis du tar dette litt dypere da, hvor han har kommet fram til dette tallet da, for han var også programmerer. Så hvis du ser i ASCII-tabellen, så ser du at 42 verdien til Asterix. Så med programmering betyr egentlig et wildcard, eller hva du vil, eller alt. Så nå foregriper jeg sesjonen som starter klokken 12 med meningen med livet, og gir dere svaret 42, for du kan velge det å være akkurat hva du vil. Og for meg så startet jeg et nytt kapittel da jeg var 42. Så for meg så begynte jeg å finne meningen med livet akkurat da. Og jeg fikk en sånn gal idé at jeg skulle bygge min egen klassiske gitar. Jeg hadde ikke spilt mange år, skulle kjøpe en ny gitar, fant ikke noe jeg likte. Så da kjøpte jeg denne boken her, Making Masters gitar, og så bestilte jeg en haug potensielt ganske dyr peisved, som skulle da bli den gitaren da. Og så skal jeg sette i gang. Først jeg fant ut at jeg har ikke verktøy, og jeg aner ikke hvordan jeg bruker det. Så jeg måtte lære meg å slipe verktøyet. Og det verktøyet kommer ikke ferdig til bruk fra butikken heller, så du måtte tilpasse det da. Så da går man over den. Og så må du bygge et rammeverk da, hvor du skal begynne å bygge sånne instrumenter på. Så dette en solera, og den bruker man til å sette sammen ganske mye av disse delene da. Jeg husker fremdeles det første høveltaket jeg tok på gitarhalsen. Det var et rett stykke med tre, og jeg sto der, nei, nå det bare å sette i gang, no way back. Og da begynte de første feilene selvfølgelig. Men dette da, halsen bøyd over for å få vinkling, det var fra et rett stykke. Og så legger du over en headplate, som vi kaller det, for å få en forsterkning av det. Og også som dekorasjon da, på det som på toppen av halsen. Her ser vi de første feilene, at jeg måtte faktisk laminere inn flere ting, for jeg hadde høvlet for mye. Så da må man finne hvordan man reparerer det da. Dette hele gitaren, som da festes inn mot kroppen, for å feste denne sammen. Jeg lagde mine egne sånne termos-skipperobjekter. Det var en jævla dårlig idé, men det å lære noe nytt, det handler om å prøve å feile. Så de har jeg ikke brukt igjen da. Men etter hvert da, så får du noe som ser ut som en gitarhals, så den ser jo ikke ferdig ut, for noen av stegene skal gjøres senere. Og da begynner du på topplokket og bunnlokket. Det i det vi kaller bookmatched sides, så de skåret fra samme tre ved siden av hverandre, slik at de ganske like da, for å skape en likhet i treverket på tvers. Jeg jobber på alle tidens årets tider, for når man har en lidelse eller lidenskap, vel fritt mellom de to, så det ingenting som stopper en da. Så her jeg lidet sammen den toppen, og nå reduserer jeg den til den riktige tykkelse da. Og så det jo slik at alle som har sett i gitar vet at det finnes en rosette rundt det lydhullet, og den må jo da innfelles. Her det jo et rom for kreativitet. Her setter jeg mye av mitt personlige preg på de instrumentene jeg bygger. Så her jeg da skåret ut perlemor og bloodwood, som jeg skal da bygge en rosette av. Så jeg sitter ofte og lager sånne kruseduller, så jeg synes jo det var veldig spennende foredrag i går kveld om kruseduller. Og så prøver jeg å finne ut da hvordan jeg verden skal klare å innfelle den krussedullen jeg har laget inn i en 2 mm tykk gitartopp. Ja? Ikke noe særlig grad. Den 1 mm tykk og integrert inn, så det ikke tungt nok til å gjøre det da. Men her ser dere forskjellige av mine designer, som jeg har laget på da, forskjellige gitarrøringer. Som jeg får med presentasjonen videre. Dette her et go-bar-dekk, som det kalles. Jeg skal love deg at når jeg søkte opp go-bar-dekk, så det ikke gitarbygging som kom opp første gang, for go-bar også en del av et annet ord som noe helt annet da. Men jeg har bygget et gammelt IKEA-skap og noen stangere. Det bruker jeg da til å lime på forsterkninger på innsiden av lokket. Det lokket som sagt 2 mm tykt, så du trenger å få skapt forsterkninger for at det skal kunne tåle kraften som strengene da trekker med. De må tilpasses og skipnes, og der har vi min faithful lille fiolinhøvel, som jeg bruker da til å forme disse her da.
Og til slutt så får du da denne her gitartoppen som klar til å feste på denne gitaren. Da. Så dette et eksempel. Man begynner så å tilpasse halsen til kroppen. Og så det da på tide med disse sidene da. Og her det, i hvert fall som første gang, ganske skummelt. For de sidene som du da tilpasser, som 2 mm tykke, de skal da bøyes til å få formen til en gitar. Jeg hadde da ikke noe bøyejern, som det kalles, så jeg bygde av et trampolineben, som jeg fikk gratis av trampolinekongen, et tomatsauslopp og en varmepistol for å få dette opp til 200 grader, slik at jeg kunne begynne prosessen med å da bøye disse sidene på gitaren. Og der det rom for feil, for å si det slik. Men for meg så det i hvert fall stort sett gått bra, og man setter dette sammen, og så begynner man å sette på litt linings, som det kaller, for å da skape mer linjegrunnlag med topp og bunn. For dette her må jo faktisk henge sammen på et eller annet vis da. Så etter hvert da, så begynner jo delene av å komme i hop. Og man klar for å sette på den baksiden da, av gitaren. Og her jobber jeg ofte i flere plan. Dette fra stuen vår, veldig populært hjemme hos meg, når jeg utnytter hele huset til gitarbygging. Men det skjer av og til. Bunnen buet for å få forsterkninger, så jeg måtte lage min egen måte å lime det på, rett og slett. Så da brukte jeg nok en gang dette go-bar-dekket som jeg bygget til å gjøre det da. Samtidig som jeg driver og limer noen andre ting her oppe. Baksiden må også tilpasses, og disse her strøtsene eller forsterkningen må shapes. Jeg tar bort mye ved, holdt jeg på å si, som mulig for å redusere vekten, men fremdeles ha styrken nok til at det her holder i hop da. Så lukker man boksen, som man kaller det, det vil si at man limer på baksiden av disse gitarene. Da begynner det jo faktisk å ligne på et instrument da. Og det som interessant på dette her, at når du begynner å tro at du begynner å nærme deg slutten, så det bare starten på moroa, rett og slett, fra da alt arbeidet starter. For da må du begynne med findetaljer, og her driver jeg da og henter ut, eller tar ut deler av sidene, for å rett og slett da sette på det vi kaller bindings. Og det bindings gjør, at de ligger langs kanten rundt hele, på både baksiden og på forsiden, og hjelper slik at topplokket ikke skal sprekke. Det beskytter det rett og slett. For det en sånn standard som man kanskje har sett i mange gamle instrumenter, sånn at det sprekker oppover langs årringene da. Etter det så det da dette her gripebrettet som skal på, så det må sages til tilpasses, og så må man sage ut de riktige intervaller oppover, der hvor disse båndene skal stå da. Det avhengig av hvilken strengelengde man har. Standard strengelengde på en klassisk gitar stort sett 650 mm. Og så må man da klippe ut sånne fretsmeter og banker inn og file de både på siden og ned og alt mulig sånt, for at man ikke skal kutte seg på fingrene som gitarist når man spiller på dette her. Så det jo da den halsen, den som dere så var veldig firkantet, og det kanskje der jeg bruker veldig mye tid for å sørge for at den har riktig fasong og god fasong. Her finnes det en del valg. Meg som gitarist selv, så det enklere å forstå hva de gode valgene og hva jeg liker, så jeg bygger jo basert på hva jeg liker å spille med da. Men det jo en prosess, fordi lager du den feil tykkelse eller ubehagelig en sånn ting, så får man jo fort carpal tunnel syndrom når man spiller mye av den type ting, så der legger man en del vekt da. Så, da starter moroa av dette. For nå skal alt slipes ned når dette ferdig konstruert, slik at du kan begynne en lakkeringsjobb. Ja, der det slipepapir i alle størrelser, og det jævla mye sliping under hele veien som jeg ikke har vist dere om. Men det jo ikke den morsomste del, synes jeg. Så her strykejern og Zippo-fuel og alle fulle slags sandpapir for å fikse småting og forberede til lakkering da. Og det med lakkering litt morsomt da, for jeg satt på denne insektpresentasjonen i går og tenkte at dette kjempegøy. For jeg har også en sånn interesse for insekter. Jeg bruker det som heter, dette en French polish. Her tar jeg og knytter sammen, eller limer sammen tusenvis av lag, mikrolag, som smeltes inn i hverandre. Og det jeg bruker noe som kalles shellac. Og shellac kommer fra lakkbillen i India og Thailand. Deres sekret, eller harpex, brukes til å generere flak av shellac som da løses opp i alkohol for så å påføre dette her. Og det har blitt brukt i lang tid. Også interessant at shellac ble brukt til å lage grammofonplater før det ble vinyl, sånn frem til krigen, sånn side note. Men jeg synes det var veldig interessant med disse insektene i går da, fordi det liksom toucher meg. Det jo sånn at dette med gitarbygging jo litt sånn interessant da, fordi
Fiolinistene har jo Stradivari, som var liksom deres store gud. Og da det jo slik at han bygde gitarer også, som veldig få vet. Men det var jo på tid gitarer var ganske kjedelig instrument. Den fasongen som man kjenner til i dag, den kom først på 1850-tallet. Og en fyr som heter Torres, som da stod for en evolusjon av det da. Og det den teknikken vi fremdeles bruker i dag. Så det den teknikken jeg også baserer meg på når jeg bygger gitarer. Det gammel spansk håndverkstradisjon, rett og slett. Ja. Så her bruker jeg jo 2-3 uker på dette her. Veldig gøy. Men det blir da fint og flott slutt når man ferdig da. Og så det litt sånn forskjellige rekkefølger man kan gjøre ting. Hvis du husker sammenligningsbildet ditt, så hadde den allerede broen på. Nå lakkerer jeg før jeg begynner på broen, og det for at det vanskelig å komme inntil ting med sånn her. Når du lager broen, så kutter du dette trøstykket. Dette palisander, eller Indian rosewood, som da formes ut av et stykke tre til å bli den broen som da overfører kraft fra strengene til instrumentet for å skape vibrasjoner og derav lyd. Så det å legge sitt personlige preg på. Alle dateres og nummereres, og de bygger i hvert fall. Før man da til slutt setter på stemmeskruer og strenger da. Og da begynner man å nå det punktet hvor man har et ferdig instrument. Så dette et instrument jeg ble ferdig med forrige helg, og som jeg har jobbet på med siden begynnelsen av sommeren. Og forhåpentlig så ser det sånn noenlunde bra ut, både på forsiden og baksiden. Og så det 2 ting da, eller det jo flere ting. Det noen trade-offs man gjør når man bygger klassiske gitarer. Og for meg så det 2 ting som ganske viktige da, i sluttresultatet. Det ene at du da kan faktisk få en respons fra instrumentet som gjør at du kan spille veldig kjapt og få et note veldig raskt. Typisk en del spanske ting, men jeg skal vise et eksempel. Og det andre at man kan få de der runde, gode notene som gjør at man kan spille mer av de romantiske stykkene. Da. Så her 2 eksempler som jeg har spilt inn på gitarer jeg har laget. Først en litt sånn mer spansk variant. Det litt sånn for notene raskt ut, og så det for så vidt nok en spansk variant, da, fordi det også en spansk komposisjon på dette andre, men hvor jeg da prøver å vise hvordan man liksom får den andre siden av spektret da. Vanlige spørsmål jeg får jo, ja, vil du teste disse instrumentene dine da? Og så kan jeg selvfølgelig si at jeg synes de kjempebra. For det kanskje litt naturlig, men jeg litt biased da. Men jeg synes det fremdeles helt latterlig utrolig at jeg har klart å både lære og klare å bygge disse tingene. Som jeg synes ganske fascinerende da. Men jeg får jo også en del overraskende tilbakemeldinger der ute. Sånn som norske gitarer som kategoriserer norske gitarmakere. Han skrev det at bygge gitarer i særklasse, det var litt gøy. Så har vi vunnet litt sånn forskjellige awards på forskjellige byggeklubber. Får ganske god respons, dette la jeg forrige helg. Og sånne gitarmakere litt sære. Så det ikke så ofte du ser. Så det synes jeg ganske moro da. Men ikke minst så det jo det at sluttbrukerne blir fornøyde da. Jo kanskje da det viktigste da. Så det det. Så med det så sier jeg takk for meg. Jeg synes det har vært enormt hyggelig å være her. Jeg har fått masse spennende mennesker, så connect gjerne med meg på Facebook. Der legger jeg også ut masse gitargreier, som jeg synes er spennende. Jeg har noen YouTube-konto, noen Spotify og gitarbygging. Og så har jeg en webside da, hvis man interessert i å utforske mer rundt dette med gitarbygging, så legger jeg ut masse greier der. Så det var vel det. Takk. Tusen takk.